Noe av den store utfordringen med å fremføre låter fra The Wall blant annet et barnekor på låta Not a Brick in the Wall. Nå har vi endelig klart det. Vi har tenkt på dette lenge, og vi har jobbet hardt for å få det til. Nå har vi klart det. Og mine damer og herrer, ta vel imot koret fra Kulturskolen! All along is just a lot of thinking.